Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så har vi det vi har kalt en blandet first impression. Vi skal teste tre forskjellige ting. Det har ikke noe med hverandre å gjøre, det er derfor vi kaller det en blandet first impression. Hvis dere liker at vi gjør det på den måten her og ikke har en enkelt first impression for hvert produkt, så gi den videoen her en tommel opp eller legg igjen en kommentar. I dag så skal vi teste hver vår palett fra Colourpop. Som jeg bestilte, ja, jeg fikk det før jul til og med, så det er en stund siden. Men vi har bare ikke fått filmet det før nå. Jeg skal teste paletten I Think I Love You. Og jeg skal teste paletten 5 rosa. Jeg hadde egentlig tenkt å kommentere det at jeg synes det er litt synd at fargene ikke har navn. Men når jeg snudde paletten rundt, så jeg at navnet står bakpå her. Ja. Åh, jeg gleder meg skikkelig, altså. Ja, jeg jo. Skal vi bare sette i gang da, eller? Ja, jeg synes i den paletten jeg har, så er det ikke så veldig mye matte farger. Det er noen matte. Den der ser jo helt fantastisk ut. Ja, det er noen matte her, men jeg skulle gjerne hatt en lysere matt farge som jeg kan ta på hele øyelokket. Men det kan, jeg har jo, som du kan låne her. Men først så må vi snakke om sminkekostene vi også skal teste. De kaller dem Harry Potter, men det er vel egentlig ikke det det er, for det er ikke noe som på en måte er noe offisielt Harry Potter, men det er tryllestaver. Og det er et sett med sminkekoster fra Let's Deal-appen til Guro. Jeg hadde kjøpt et sånt kostesett som det her fra eBay, som jeg skulle gi til Guro i kalendergave. Og så kom hun inn her 2. desember eller noe sånt, og bare, åh, se hva jeg har fått fra Let's Deal. Jeg bare, fint det. Så dette er da de Guro har kjøpt. De er veldig myke. De er veldig myke, men jeg merker at de er skeptisk, som alltid. De er myke, men det som er at selve liksom kostehodet, liksom, hva heter det her? Det eneste som er i hodet mitt er fjæra. Håra. Håra er veldig lange, men da kan jeg låne den beige her, da. Det er da Rowdy. Så har vi den her. Oi, sånn. Nei, jeg håper. De drøsser litt igjen, men det er, altså, hvilke øyeskygger er det som ikke drøsser, da? Jeg skal gå inn med den beige her nede, som er Bel Air. Åh! Fresh Prince in Bel Air! Oi! Men det var pigmentert, da. Og jeg vet jeg sier det, men nå er en helt lys, lys beige, nesten hvit farge, men plukker opp veldig mye farge på en gang. I creasen så skal jeg gå for, ja, jeg tar Bel Air da i creasen. Vi skal også teste et leppeprodukt, og det er Maybelline Superstay Matte Ink. Og jeg har farge 15, og det er Lover, og den er ganske rosa, så jeg må liksom prøve å koordinere øyelukken min med leppefargen. For det første, den fargen her var utrolig fin. Kosten er litt stor, så det her er nok egentlig blandekosten, men det kommer jeg til å bruke den litt, som er litt vinklet. Men man får bare jobbe med det man har. Jeg går inn med Damsel, som er en mørk rød farge, som Pia synes var så fin, så jeg tenkte jeg skulle ta den i creasen. Ja, jeg vet ikke om dere ser det, men jeg plukker opp farger skikkelig godt i kosten her, altså. I'm a little bit, it's pigmented. Vi har jo testet noe sånn single Colourpop farger før, så jeg visste på en måte det at jeg likte de øyenskyggene her, men jeg husker ikke at de var så pigmentert. Jeg vet ikke helt om jeg får til den kosten. På en skala fra 1 til 10, hvor mye ser det ut som jeg har fått meg midt på tingene? Jeg synes den fargen var veldig, veldig fin. Jeg tenker det at om ikke leppefargen nå går 100% med det øyelukken her, så tror jeg ikke jeg kommer til å bry meg så veldig mye om det. Ting matcher sjelden, og vi er ikke profesjonelle. Jeg synes den sminkekosten her var grei. Den her kommer til å være en kjempefin blandekost. Se på pigmenteringen på den fargen her. Jeg vet ikke om jeg vil kalle det gull, men det er gul nesten glitterfarge her oppe. Den heter Rule Breaker. Jeg skal ikke bruke den. Jeg ville bare vise den til dere, for jeg synes den var så utrolig fin. Jeg tar den fargen ytterst her. Det er farge Level Up. Og den tar jeg da. Jeg har liksom ikke fått, det er ikke noe sånn ordentlig sånn legge øyenskygge på hele øyet. Kost her. Men jeg bruker den som er litt sånn spesiell på tuppen her. Jeg ser ikke hva det er. Nå som jeg har brukt den røde, så vet jo ikke jeg hva jeg skal gjøre neste heller. Jeg har veldig lyst til å gå for den fargen her, som er en sånn kobberfarge. Empress har jeg veldig lyst til å ha liksom sånn på midten av øyelokket. Ok, jeg går for den fargen oppe her. Det er Dainty. Den legger jeg over hele øyelokket.
Jeg skal innrømme at de kostene her ikke de beste å holde i. Men de ser stilige ut. Den kosten jeg har her er ikke noe å skrive om i det hele tatt, egentlig. Ja, han legger øyenskyggen på øyelokket, men det er på en måte det. Den er veldig vanskelig å jobbe med. Jeg vet ikke om det er kosten eller fargen, men fargen her var ikke noe særlig sånn... Altså, han syns jo, men han var ikke helt sånn jeg hadde sett for meg. Går jeg med en sånn liten kost, og så skal jeg gå inn med fargen Mademoiselle. Jeg likte den level-up-fargen her. Ytterst. Det er noen av dem som er skikkelig pigmenterte, så når jeg tar kosten borti, så blir det sånn, hello! Ytterst sånn, lager jeg en sånn liten V her. Den kosten her begynner å irritere nå. Jeg likte fargen her, men jeg tror kanskje at det er kosten her også. At den er litt for sånn dense. Fargene blandes veldig fint da. Litt mørkere kobberfarge her oppe, som heter Fancy Face. Da går jeg inn med den litt spisse kosten. Den her var mye bedre å holde i. Det var bare den her som var vanskelig å holde i på grunn av det som er på enden her. Jeg likte å holde i den her, for den har sånne to sånne greier her som er lett å holde i. Men jeg digger egentlig de fargene her. Jeg skal bruke Fancy Face til å mørke opp litt bare ytterst på øyelokket. Nå går jeg inn i Empress og skal ha den på midten av øyelokket. Og det er da en kobberfarge som er veldig løs i panna her. Og jeg håper han er pigmentert. Come on! Jeg tar fargen litt innover i creasen, men bortsett fra det så... Går med fingeren, folkens. Oh, damn! Den fargen ville ikke samarbeide med den gullfargen som jeg har på resten av øyelokket. Det er litt vanskelig å jobbe med bare. Jeg ble veldig fornøyd med hvordan det ble, men han er veldig vanskelig å jobbe med. Det kan bare være at det er meg, men jeg liker ikke det at jeg må bruke fingrene til å ta på meg øyenskyggen. Og jeg lurer på om jeg bare skal gi meg der, for jeg tror ikke den gullfargen som jeg har lagt opp på, eller som jeg la på hele øyelokket, level up. Den vil ikke helt samarbeide med de andre fargene, så når jeg legger ting oppå, så er det nesten så det klumper seg litt. Igjen, den glitterfargen her er veldig, veldig fin, men så fort jeg skulle prøve å blande ut, så tok jeg jo av alt sammen. Jeg tar Bel Air, og... Oi, disse kostene er ikke veldig... Det er noen av dem som er så harde, og på en måte tett pakket, at så fort du setter den i øyenskyggen, så... Smulder du opp halve øynskyggen, men... Det gjør faktisk som om jeg skal ta litt øynskygge under øyet denne gangen, ja. Tror jeg skal dra inn den røde her. Jeg er litt redd for å ødelegge. Det drysser litt i rand, det gjør det. Jeg er fornøyd med paletten. Noen av kostene. Egentlig mest den blandekosten. De andre... Men de er fine, da. Så det... Altså, det her er absolutt ikke favorittblandekosten min heller, så hvis jeg skal sminke meg neste gang, så er det ikke sikkert jeg tar den. Det er sånne fine koster til å pynte opp på sminkebordet mitt. Jep. Så nå skal vi bare ta på litt mascara. Jeg går inn med blandekosten i en farge som er midt i her. My Treat. Og den skal jeg legge under øynbrynet, som en highlighter. Et litt sånn annet spørsmål, folkens. Hvor mange lag med mascara pleier dere å ta på dere? Bruker dere en mascara så dere holder med ett? Tar dere på to? Bygger dere opp til dere blir fornøyd? For meg så kommer det veldig an på mascaraen jeg bruker. My Treat var en veldig fin highlight-farge. Jeg lurer også på om jeg kanskje skal legge den litt innerst i øyekroken. Jeg skal ha ganske mørke lepper i dag, og da liker jeg å ha en highlighter i øyekroken, for da lysner det opp øya litt på grunn av leppene blir så mørke. Ellers så pleier jeg ikke å gjøre det hver gang jeg sminker meg. Over til leppeprodukter vi skal teste. De her har jeg ventet på så utrolig lenge. Jeg har sett bilder av dem på Instagram overalt fra sånn som USA og England. Og nå endelig så fant jeg dem her også. Maybelline New York Superstay Matte Ink. Jeg har i fargen 50 Voyage. 15 Lover. På hennes og Maurits, når vi kjøpte de her, så hadde de, jeg tror det var kanskje en 6 farger eller noe sånt nå. Så vidt jeg har skjønt, så skal det komme flere etter hvert. Nå er jeg veldig spent på den her, altså. Det ser ut som den applikatoren er veldig fin, da. Og spiss. Lukter litt rart. Han lukter litt sånn falskt. Altså, jeg hadde tenkt å si vondt, men... Ja, det var ikke den beste lukta. Nei, men det er nødvendigvis ikke vondt heller. Det var derfor jeg gikk for rart i scenen. Ta på et veldig tynt lag først, bare for å se... Jeg liker fargen. Og jeg liker veldig godt applikatoren. Men jeg har nødt til å ta litt mer farge. Så det er litt vanskelig å ta på, jeg. Han er fryktelig patchy! Så fort jeg tar leppene sammen, så blir det så utrolig patchy at det er ikke morsomt engang. Ja, din var liksom ikke jevn. Jeg tror jeg må prøve å ta
ganske mye farge på, se om det hjelper, men jeg har liksom ikke lyst til å ha leppefarge utover hele, eller? Og så skal jeg prøve å ikke ta leppene sammen. La det tørke først. Jeg likte den veldig godt. Jeg synes han var litt vanskelig å ta på, faktisk. Men når du først fikk den på, han er veldig seig. Jeg likte fargen, jeg. Jeg vet ikke hva jeg syns. Jeg tror jeg skal prøve nå å la det her tørke litt, og så skal jeg ta et lag til oppå. Ja, for å se om det blir bedre. For fargen er noenlunde jevn nå, men det er fortsatt ikke helt sånn som jeg skulle gjerne ønske at han var. Men kan det være fordi det er så mørk farge? Fordi jeg har på følelse av mørke farger ofte kanskje har lettere med det å vise liksom teksturen i leppene og sånn. Ja, og det kan godt være, men tingen er jo da at det skal jo egentlig ikke være sånn. Nei. Selv om det er mørk farge, så skal han jo klare å gå på bra. Men jeg skal la den tørke litt. Vi lar den tørke. Jeg tok leppene sammen, og med en gang så fjernet på en måte overleppa mi fargen som var på underleppa. Så nå er den skikkelig patchy igjen, ser du det? Ja, det er et sted her som du nesten ikke har farge. Ja, merkelig greie. Hva er det her for noe tull? Jeg må prøve å ta på meg en gang til da. Jeg har nå latt dem tørke, så nå går jeg inn med lag nummer to. Jeg tror jeg bare må se igjen hvordan den blir utover dagen. Jeg er fornøyd med fargen, og... ganske fornøyd med hvordan, altså han er litt vanskelig å ta på, men det er sånn jeg har på følelsen at det er litt sånn matte leppefarger egentlig. Men jeg skal se, hvordan det går utover dagen, og hva jeg syns om det, sånn når jeg har hatt den på meg litt. Jeg får bare nå prøve å ikke ta leppelyngene inntil hverandre, og så får vi sjekke hvordan det blir. Hvis det fortsetter i de baner her, så kommer det her til å være et leppeprodukt jeg må ta på meg hele tiden. Det vet jeg ikke om jeg kommer til å gidde, men vi kan sjekke inn om et par timer, og da gir jeg dere en oppdatering. Hvis dere ser meg et nytt leppeprodukt da, så vet dere hvorfor. Her ser dere leppefargen. Nå har jeg gjort alt jeg kan for å ikke ta leppene sammen. Men som dere ser i munnvikene, det er jo ikke fint i det hele tatt. Jeg vet ikke helt hva jeg syns om dette her. Her er da nærbildet av sminka mi. Jeg er veldig fornøyd med leppeprodukter. Jeg synes det har faktisk sittet veldig bra. Øyenskyggen er jeg også veldig fornøyd med. Litt sånn annerledes enn det jeg pleier å gå med, men det gjør ikke noe. Så veldig spent på å se hvordan det holder i løpet av dagen. Jeg tar en kjapp oppdatering, for jeg skal ta av meg leppeproduktet og ta på meg noe annet. Jeg kan ikke fortsette å ha på meg det her. Hvis dere ser det, så har det da gått av ordentlig i munnvikene og helt... liksom nedover på leppa. Det ser bare ikke bra ut. Det som irriterer meg er at det ser mye bedre ut på kamera enn det gjør faktisk liksom når jeg ser meg i speilet for eksempel. Men den fargen her funket ikke i det helt tatt. Jeg har veldig lyst til å da se om jeg kan prøve en annen farge, fordi at den Guro har er jo hun veldig fornøyd med, i hvert fall hittil. Den holder mye bedre. Den her ser bare ikke bra ut. Så jeg velger å ta ned meg, for vi skal filme en del flere videoer i dag, og jeg har ikke noe lyst til å ha sånn halvveis leppeprodukt på meg mens vi gjør det. Jeg synes fargen var fin, bortsett fra det at han ikke er noe særlig på leppene. Så det er veldig synd at han ikke funket, men sånn skjer innimellom. Sminka har vært på i cirka 3 timer, og jeg har nettopp spist lunsj, vi har spist suppe. Leppeproduktet sitter fortsatt veldig, veldig bra. Det er kanskje ikke like sterkt nå som det var i det jeg tok det på, men jeg er fortsatt fornøyd med hvor mye farge jeg har på leppene, og kommer ikke til å ta på meg noe mer enda. Så spisetest, 2 tommler opp. Sminka har vært på i 8 timer, og jeg har enda ikke tatt på meg leppeproduktet en gang til. Hvis jeg hadde vært ute blant folk nå, så hadde jeg nok tatt det på meg en gang til litt før det her. For nå ser jeg det at det har gått av inni innerst på leppa. Men jeg synes faktisk fargen fortsatt sitter veldig, veldig bra. Øyenskyggen er fantastisk fin. Ja. Min har ikke flyttet på seg. Ikke min heller. Jeg synes ikke han har blitt noe mindre enn fargerik, holdt jeg på seg. Nei, synes du? Nei, din er fortsatt også like klar, liksom. Mhm, ja. Det hjelper at vi bruker MAC Paint Potten, tror jeg. Ja da. Men på grunn av jeg og Guro ikke hadde sminket oss uten å bruke MAC Paint Potten som en base på øya, så er det bare rettferdig at vi tester øyenskyggene med den, for det er sånn vi ville brukt dem. Og jeg er veldig fornøyd med øyenskyggene. Ja, jeg er veldig fornøyd med den røde. Det er liksom det røde som jeg har tatt i dag. Ja. Selv om det er kanskje litt utenom det vanlige, så synes jeg det ble veldig greit. Vi måtte vaske oss under øya, så vi etter hvert. Når vi tittet på hverandre, så bare sånn, oi, her, du glittrer veldig nedover kinnet. Sånn kan du få med de beste øyenskyggene, spør du meg. Ja, ja, ja. Kostene vet jeg ikke helt om jeg kommer til å bruke. Det tror jeg blir mer pynt enn
noe jeg kommer til å bruke fremover. Som sagt så var det den ene kosten som jeg synes var veldig fin, men samtidig så har jeg andre sminkekoster som fungerer like bra, hvis ikke bedre, som jeg heller kommer til å gå mot hvis jeg skal bruke igjen. Ja. Sånn at, men de er morsomme å ha da, fordi at vi er såpass store Harry Potter-fans, så er det veldig morsomme å ha sånn sett. Leppeproduktet funket ikke for meg i det hele tatt, det har jeg jo sagt. Så hvis jeg skal velge en vinner i den blanda First Impression-videoen her, så er det øynskyggen helt klart. Helt klart, ja. For meg også. Trykk liker hvis dere likte at vi tar First Impression på den måten her. Abonner for å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det!